Denne uken deltar rundt 300 ansatte i Re og Tønsberg kommuner på 9 ulike arbeidsverksteder for å jobbe med stabs- og virksomhetsorganisering. Det er bestemt at ledergruppa i nye Tønsberg kommune skal bestå av rådmann pluss 8 kommunalsjefer, og det er også bestemt hvilke oppgaver og tjenester den enkelte kommunalsjef skal ha ansvar for. Innen 1. februar skal det være bestemt hvordan disse tjenestene skal organiseres i virksomheter, og hvordan staben skal organiseres, og det er denne prosessen som er i gang nå. Det deltakerne på arbeidsverkstedene skal gjøre, er å definere hvilke hensyn det er viktig å ta i den videre organiseringen. Er det for eksempel viktigst å legge til rette for tverrfaglig samarbeid, for tydelig ansvarsdeling, eller for effektiv styring og tjenesteproduksjon? Når de 9 arbeidsverkstedene er avholdt, skal administrativ rådgivningsgruppe jobbe videre med organiseringen. Denne gruppa består av den nye ledergruppa, pluss tillitsvalgte og hovedvernombud. Hver kommunalsjef skal tegne 2 alternative organisasjonsmodeller, og før jul skal administrativ rådgivningsgruppe lande sin foreløpige anbefaling. Den 7. januar blir det invitert til informasjonsmøter for alle ansatte, både i Re og Tønsberg, der det blir mulig å komme med noen siste innspill. Så skal rådgivningsgruppa jobbe videre, og 23. januar skal fellesnemnda orienteres. Og så, innen 1. februar, skal altså stabs- og virksomhetsstrukturen være endelig fastsatt.